Hei, og velkommen folkens, Papi her. Dagens video skal jeg ha litt sånn informasjon om den teksten jeg har lagt på Instagram tidligere. Jeg kommer til å ha en challenge, og det kommer til å bli gøy, som vanlig. Jeg håper alle sammen ser på igjen, som vanlig, men vi får ha det gøy. Ok, første challenge, det var kan du sitte med leppestift i 2 minutter i løpet av filmingen? Det skal vel ikke være noe vanskelig det. Se. Jeg ser ikke en dritt nå, så jeg kommer til å se for jævlig ut. Jeg skjønner ikke hva en jente klarer der, altså. Jeg ser sikkert helt for jævlig ut nå, jeg vet ikke. Det er mamma sin, så jeg burde kanskje ikke ødelegge den heller, vet. Jeg tror det er sånn her. Jeg vet ikke. Det funker sikkert. Ja. Challenge 2. Kan du drikke et glass med sitron? Det må seriøst være favoritten til folk, ass. Jeg skjønner ikke at dere... Ja, hva skjer? Et glass med sitron. Her. Bonski. Fikk noen merker der også, ja. Nydelig, folkens. Det er bra at dere... Ja. Challenge 3. Wow, ok. Dette var ny og veldig disgusting, men ja, challenge 3 er... Spis en skje med smør. Virkelig. Ha! Dere sa spise en skje med smør. Bitches, dere sa aldri hvor stor skje. Og hvor mye smør. Dere sa bare skje og smør. Med en teskje med smør. Det der smakte så jævlig høy uansett hvor liten skje jeg var. Takk til deg som kom med den. Challenge 4. Ta med Shanti i en video og lat som at hun snakker. Skal du joine det? Nå går man med styggeste blikket. Og Shanti, hvordan går det? Det går dritbra. Det går jævlig bra, skal jeg si deg. Hva skjer i dag, da? Vlogger vi? Ja, vi skal vlogge litt, Janne. For å se om vi kan få fjerne de hatersene her. Fuck haters, da. Fuck dere, bitches. Hæ? Shanti in the house, you know. Kom igjen, da. Ypper det. Bitch. Hate on you. Det. Husk da, vi har barn som ser på der, så vi kan ikke gå rundt og banne, ikke sant? Banne? Banne så jævlig mye jeg vil, jeg. Men faen blir Shanti. Barn kan gå og legge seg. Sengetid for dem. Shanti. Vær stille. Stille på deg, ja. Stille. Klein som det var, what the fuck. Hva jeg gjør. Det er en bikkje. Challenge 5. Putt noe kaldt ned i buksa. Du kunne ikke bare bedt meg gå ut i boksen i jævla frem til min skandel, hæ? Kunne ikke bare gjort det. Frosten pølse. Ja, kald. Nydelig. Takk til deg også. Noen av dere har nå også lurt på hva som har skjedd siste, hvorfor det ikke har vært så mye vlogging og sånt. Det skal jeg forklare litt nå. Det har vært litt mye opp og ned med hjemme det siste. Litt sånn, som dere vet, jeg har det ikke alltid så bra hjemme, men det fikser seg til slutt. Det er ikke da at jeg ikke har det som hjemme bra, det er bare at det er mye krangling og sånt. Ting går litt opp og ned nå. Folk begynner å klage veldig på at jeg bruker for mye tid på vlogging og masse annet. Og at jeg er for mye inne i det her. Det er at
Jeg vil ikke si jeg er for mye inn i det her. Jeg vlogger så å si hver eneste helg. De velger bare å ta kontakt med meg på en veldig dårlig tidspunkt. Ja, jeg tar liksom og setter av så mye tid jeg kan til folk. Noen sier at jeg bruker for mye tid på den personen mer enn den andre personen. Jeg må liksom sette av tid til alle vennene mine, samtidig som jeg får nye venner som jeg skal vlogge med, samtidig som jeg skal sette tid til vloggen. Det må skjønne at når jeg skal sette av tid til alle disse tingene her, så kan jeg ikke alltid sette av like mye tid til alle sammen. Så lenge jeg har satt av tid til dere, så vær fornøyd, vær snill. Hvis dere, sånn som nå har noen begynt å velge at de skal begynne å droppe meg som venn, for jeg ikke har tid til dem. Men vet du hva? Som jeg sa i den teksten i stad på Instagram, dropp meg hvis du vil, gjør hva du vil, men ikke kom tilbake senere da og spør om en ny sjanse, fordi jeg har ikke tid til at folk skal være negative, så dropp meg, og så etterpå komme tilbake og mest sannsynlig bli negative igjen og droppe meg. Jeg har ikke tid som folk, dessverre. Det jeg konser på meg er vloggen min, hverdagen min, hvordan jeg har det hjemme, vennene mine som er der for meg, dere som ser på. Jeg konser på alt det og kun dere, for dere er positive ting. Dere hjelper meg fremover. Jeg vil ikke at folk skal hjelpe meg bakover, jeg vil ikke at folk skal dra meg ned. Jeg har nå nylig måttet legge bak folk som betyr veldig mye for meg, men som jeg bare ikke kan ha i livet, fordi de på en måte ødelegger meg, og jeg må bare legge dem bak meg. For hvis ikke så klarer jeg ikke det her mer, og jeg beklager veldig mye for at det ikke har vært så mye filming i det siste, det er bare at det har vært veldig mye. Det kommer så klart til å bli mer filming. Jeg må bare få mer og mer tid, og ting skal bli bedre, det lover jeg. Og vi skal fortsatt ha disse reisestedene. Jeg skal fortsatt reise til Oslo, jeg skal fortsatt reise til Lillestrøm, men en endring angående det. Det er Oslo-Lillestrøm, men Drammen er ny endring fra Jessheim. Drammen er neste mål i stedet for Jessheim. Første mål, Drammen, så Oslo, så Lillestrøm. Det skal komme tilbake litt senere. Dere lurer sannsynlig på hvorfor Drammen. Det kommer tilbake litt senere. Så, ja. Som sagt, folk vil nå ditche meg, legge meg bak seg, men jeg skal ikke holde dem. Legg meg bak dere hvis dere vil. Gjør hva dere vil, men ikke forvent at dere kan komme tilbake glatt og få en ny sjanse. Da må dere bygge dere tilbake til den nye sjansen. For jeg har ikke, som sagt, tid til negative folk i livet. Jeg har bare ikke tid til det. Jeg har ikke tid til fake venner, jeg har ikke tid til negative folk, jeg har ikke tid til folk som drar meg ned. Jeg får hate angående bloggen nå. Noen av dere lurer på om jeg får hate. Ja, jeg får hate angående bloggen, vet du hva? Det er en del av vlogget, du får hate. Du må leve med hate. Det er en del av en vlogg. Og jeg har lært at jeg skal ikke bli med om det. Jeg har valgt å lage en vlogg. Det betyr at jeg har valgt å ta imot hate og positive ting. Hate driter jeg i, legger jeg til side. Positive ting tar jeg til meg. Det er sånn det er. Og jeg håper nå at dere som ser det her, som vurderer å ditche meg, tenker gjennom hva dere gjør nå. Ikke bare ditche meg fordi jeg ikke alltid har tid til dere. Jeg har tid til dere, bare ikke alltid. Vær glad for at jeg får sette av tid til dere og ikke gjør det i det hele tatt. Men det er deres valg så klart om dere vil ditche meg for det. Gjør det dere vil. Reisemålene. Drammen, Oslo, Lillestrøm. Noen av dere lurer på hvorfor jeg har endret fra Jessheim til Drammen. Jessheim var det ikke så mange som kunne møte meg, så jeg måtte bytte inn et sted. Jeg har fått en ny god venninne som er tidligere blogger, en veldig god venninne av meg og Magnus. Erle heter hun. Hun bor i Drammen. Erle er nullener. Dritkoselig jente, skikkelig snill, tullete, vakker. Hun er en gammel blogger. Jeg har vært innom bloggen hennes. Hun er utrolig flink til å blogge. Dere må sjekke det ut. Søk opp Erle Valseth på Instagram. Spør henne på Instagram, søk opp på Facebook, spør henne om bloggen hennes. Jeg vil ikke, jeg vet på at dere ikke vil angre. Jeg sverger, bloggen hennes er utrolig bra. Hun vurderer å begynne å blogge igjen. Hun er litt usikker på så mange som har lyst til å se bloggen hennes. Men please, hjelp oss. Erle, begynn å blogge. Du er dritflink, liksom. Folk, send melding til Erle. Følg opp på Instagram igjen. Erle Valseth kommer til å stå på slutten av videoen. Nederst, Erle Valseth på Instagram. Send noe DM, send noe melding på Facebook. Si at hun må begynne å blogge. Hun er dritflink. Sånn seriøst, folkens. Og nummer 2 er da Oslo. I Oslo skal jeg møte ikke bare én, men flere venner. Jeg har mange venner i Oslo som jeg ikke har sett på lenge nå. Det blir så å si en sånn gjensynsglede-videodag, hvor jeg tar med disse menneskene jeg ikke har sett på lenge. Magnus Angersborg skal være med på et av videoene. Han er tidligere skaperen av min logo. Han er dritflink. Jeg takker deg da, Magnus. Tusen takk til dere som ikke har sett logoen. Logoen kommer til å stå på slutten av videoen nå. Magnus er en dritkul fyr. Gratulerer med ny dame, Magnus, forresten. Gratulerer. Magnus og flere venner i Oslo,
Og det skal bli dritgøy. Jeg har enda ikke satt dato på disse stedene jeg skal reise til. Fordi jeg kan ikke bare sette det mål. Jeg må liksom planlegge litt mer. Det er en stund til enda, men det blir dritbra, det lover jeg. Nærmer oss slutten av denne vloggen, folkens. Jeg har begynt noe nytt i videoene mine. Det er at hver gang jeg blogger, så skal jeg få folk til å sende inn verste grimasen de har på Snapchat. Jeg har fått inn en del, og jeg kommer alltid til å poste disse bildene på slutten av videoene mine. Det blir en skikkelig bra... Det blir sånn skikkelig kult, for da får folk sett disse følgerne som følger meg. Jeg føler at de har lyst til å være med på vloggen min. Jeg har veldig lyst til å ta med folk på vloggen min, og det er veldig kult at folk faktisk sender så mange bilder. Dette er da slutten på dagens vlogg. Siden det blir ikke laget til helgen, så er det her helvloggen. Jeg kommer til å filme en gang til denne uka her, og til helgen. Igjen, tusen takk til alle dere som ser på. Jeg håper dere abonnerer videre. Jeg håper dere deler channelen min videre, og Instagram min. Erle Valseth på Instagram kommer til å stå under på slutten av videoen nå. Følg henne, hjelp meg med å få bloggen hennes. Hun er dritflink. Jeg gleder meg sykt til å reise disse 3 stedene. Jeg gleder meg sykt til å filme. Jeg gleder meg sykt til å vise om dere disse nye tingene jeg kommer til å gjøre. Håper dere liker disse bildene her nå. Dere kommer til å gjøre det. Det er dritkule. Takk for papi.